President. I det forsvars- og sikkerhetsmessige bildet er teknologi på de fleste områder et nøkkelord, også for Forsvaret. Teknologiutfordringen er meget krevende, spesielt fordi Norge er et befolkningsmessig veldig lite land, men har myndighetsutøvelse over nær en tredjedel av Europas land og sjøareal. Blant annet har jo Stoltenberg-utvalget i sin innstilling skrevet atskillig om teknologiutfordringen i sin anbefaling, blant annet om økt nordisk samarbeid på forsvarsområdet. Krevende og dyrt er vel et dekkende uttrykk for denne utfordringen. Satellittkommunikasjon med tilstrekkelig båndbredde er en forutsetning for å operere et moderne forsvar, og høyteknologisk og nettbasert utstyr til Forsvaret må til enhver tid ha svært så høy prioritet. Og bokstavelig talt er jo verden blitt større også for det norske forsvaret, hvor overvåking og kontroll til norske myndigheter fra Afghanistan til Nordishavet nå er svært påkrevet. Høyre støtter selvfølgelig oppstartingen av et nytt investeringsprosjekt for anskaffelse av kommunikasjonssatellitt til Forsvaret, og innstillingen fra komiteen er da jo også enstemmig. Men krever regjeringens håndtering av saken nokså mange kommentarer. En serie spørsmål blir stilt fra komiteens side til departementet. I hovedsak gjelder jo dette prosessen rundt valg av samarbeidspartner. Det er nok i beste fall sånn at oppfatningen om hvor godt og nøyaktig statsråden hadde besvart spørsmålene i høyeste grad er diskuterbart. Fra Høyres og hele opposisjonens side setter vi store spørsmålstegn ved prosessen rundt veivalgene, hvor det kan se ut til at Forsvarsdepartementet har sett bort fra de normale anskaffelsesprosedyrer som eksisterer. Proposisjonen og valget av den spanske leverandøren kom meget overraskende på et samlet norsk teknologi- og satellittmiljø, herunder Telenor, Kongsberg med flere, og i tillegg til sentrale internasjonale forsvarsleverandører, som alle hadde fått inntrykk av at kapasiteten skulle anskaffes gjennom en normal anbudsprosess. Ingen ser ut til å ha fått anledning til å levere et pristilbud på gitte kravspesifikasjoner, og jeg gjentar, gitte kravspesifikasjoner. Det er en betydelig grad av sinne i leverandørmiljøet i Norge rundt departementets håndtering av saken. Vi snakker her om en investering på rundt 1 milliard norske kroner, og tatt i betraktning at Stortinget tidligere har vært meget tydelig på hvilke prosedyrer som bør følges i slike offentlige anskaffelser, herunder forsvarsinnkjøp, kan det virkelig synes som at departementet neppe har hatt denne instruksen foran seg i behandling av satellittsaken. Høyre mener at departementet ikke har gitt fullgode svar på hvorfor man har gjennomført prosessen som man har gjort, eller tilstrekkelig begrunnet valget av den spanske leverandøren ut fra tekniske og operative hensyn. En kan med god grunn diskutere hvordan prinsipper for gjenkjøp håndteres, samtidig som instruksen om å invitere norske selskaper inn i prosessen neppe kan sies å være fullt særlig tilfredsstillende. Man konkluderer altså med at det nasjonale alternativet bestod av to departement, Nærings- handel og Forsvarsdepartementet, hvor satellittkunnskaper i beste fall kan sies å være diskuterbart. Eksempelvis er svaret fra statsråden på spørsmål om Telenor har fått forespørsel om å gjøre det samme som spanske Hisdesat uklart. I et av svarene fra departementet vises det at det er blitt orientert om satellittanskaffelsen på et seminar. Svaret gir også grunn til inntrykk av at Forsvarsdepartementet har antatt et fiktivt tilbud fra Telenor, som hverken Telenor har utarbeidet eller formelt blitt bedt om å gi, for deretter å bruke sin egen antakelse som et slags argument for at Telenor heller ikke burde bli invitert til å gi tilbud. Antakelser eller spekulasjoner om hvordan Telenors tilbud vil ha sett ut, eventuelt hvordan samarbeidet med en internasjonal part kunne vært passet inn i Telenors tilbud, synes å danne grunnlag for å utelate og la Telenor få formell invitasjon til å delta. Jeg gjentar ordet formell invitasjon. Vi snakker om her en milliardinvestering, som jeg har sagt tidligere, hvor kravet til innkjøpsprosesser må settes høyt. Vi har sett blant annet av en av kvalitetssikringsrapportene at utvalget som fikk i oppdrag å utrede alternativet, ikke ble nedsatt for
23. juni 2009 og fikk altså 4 uker på seg. Da hadde virkelig allerede det foreligget et kvalitetssikret og anbefalt spansk alternativ siden 30. april 2009. Vi registrerer at økonomi brukes som argument i denne saken, uten at det foreligger noen form for dokumentasjon på at dette har anvist den valgte vei.